Det første som kommer ut av den magiske pakken i dag, det noe av det viktigste som vi pynter juletreet med. Det nemlig glitter. Ja, så se på hva det står på denne merkelappen her. Skal vi se Hilde og Idas showoppvisningstropp? De skal nå vise dere hvorfor det ikke finnes en jul uten glitter. Vær så god! Thank you.
vaflene og sprettene polkagriser! Vær så god! Yes.
her i Sørreisehallen. Vi er da på vegne av Sørreisehallen for lov å ønske alle dere som kom hit som publikum, og selvfølgelig til alle de andre, turnere, trenere, alle sammen, riktig god jul. Fjøst, det har vært litt av en oppvisning, men tror ikke at vi ferdige, for en og en bra for seg. Men nå skal dere få se toppen av julekaka, for alle turnere har samlet seg og klare for å rocke rundt juletreet. God jul!